Det er en fantastisk fest og betyr veldig mye for, ikke bare for norsk fotball, men jeg tror den betyr veldig mye for mange andre også, som kommer langveis fra. Og det er det som gjør Norway Cup såpass spesiell, at det kommer lag fra så mange forskjellige nasjoner. Så Norway Cup har blitt en fantastisk begivenhet. Jeg var med på første laget som fra Hornindal idrettslag i 1980. Første laget fra klubben som deltok. Det var stort. Det var kjempestort. Det var spillere som tok initiativ til det, og vi tok bussen til Otta, toget til Oslo og bodde på Bøler skole. Det var en fantastisk opplevelse. Det har noe med bredde og glede og alt rundt. Ikke bare det som foregår fra dommeren blæs i gang og til en blæs av, men alt det rundt. Gutter som ser på jenter og jenter som ser på gutter. Det sosiale, spenninger rundt, det man har gledet seg til over veldig lang tid. Klubber som marsjer på det som sesongens høydepunkt og som liksom lader opp til det. Og foreldre på camping og ja, litt forskjellig. Det er stort for Norge å kunne arrangere noe sånt. Og det at det blir så farger i fellesskap der oppe, og det er noe jeg kan være stolt av. Mange gode minner fra Norway Cup. Spilte i KFM Oslo, eller Koffa, i alle år. Og fordelen var at når vi spilte i Norway Cup, spilte vi på hjemmebane. Det var fantastisk, med både masse supportere og foreldre og alt som backa oss opp, og det var moro. Kom til finalen i 1982. Tapte riktig nok 7-0 for Crystal Palace, ikke like artig, men vi slo Tromsø. Og Bjørn Johansen, boomen, i semifinalen, det husker vi ekstra godt. Slo Start på, vant på en corner i 16-delsfinalen i 82, sånn at vi mange gode minner. Jeg husker jo på sletta der, det var tjokt med folk, og det var bare å gå og se på andre kamper, og masse folk og masse glede, sånn at det er vel gode minner som blir tatt med hjem til Tromsø. Koset seg de dagene Norway Cup varer, og gi gass for laget sitt, og huske på at det er en stor opplevelse å få være med på en så stor folkefest som Norway Cup er. Det er bare å kose og nyte det, og ta vare på ungdomstida, for det forsvinner fort. Jeg husker en gang vi gikk videre fra gruppen etter vi vant 7 i den siste kamp. Vi har skåret 4, så det er vel det beste minnet jeg har fra Norway Cup. Nei, det er vel veldig sosialt. En stor turnering, du møter nye mennesker og koser deg hele tiden. Det er spenning til slutten, så det er en fin cup. Å kose seg med fotballen og gjøre det en har lyst til når en er veldig ung. Og trene mye er en nødvendighet hvis du har planer om å bli en god fotballspiller. En dag uten trening er en dag uten mening. Jeg gleder meg til å se dere igjen, hele gjengen. Jeg lover å komme med handskene, godt humør, masse gode øvelser og entusiasme.